alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til enda en ny video her på min kanal. I dagens video så har jeg en sykt spennende video på lager for dere, som har vært etterspurt i en evighet. Fordi det er så mange av dere som har etterspurt flere reaksjonsvideoer her på kanalen. Og jeg har vel hatt to reaksjonsvideoer tidligere på kanalen som falt veldig i smak hos dere. En i Du forklarlig, og en hvor jeg reagerte til da jeg og venninnene mine var med i TV-programmet Sofa. Så derfor tenkte jeg, hvorfor ikke smelle opp ei lita reaksjonsvideo for you guys today? Så det er rett og slett det jeg har tenkt å gjøre i dagens video. Dere tenker sikkert, hva i allans dager er jeg skal reagere til i dag da? Og i dag, dere, så skal jeg selvfølgelig reagere til den nye TV-serien jeg er med i, som heter Mission Impact. Dere som ikke har fått med dere det, tror alle har fått det med seg, helt ærlig. Men om ikke du har fått det med deg, så er det i hvert fall en ny TV-serie jeg er med i, som ble sluppet for ikke så veldig lenge siden. En kortserie på kun 6 episoder, som handler om bærekraftig utvikling og alle de store globale problemene vi står ovenfor i dagens samfunn. Så jeg og to andre deltakere, Kim og Penelope, skulle da få tildelt hvert vårt tema som vi skulle jobbe med for å forhåpentligvis klare å skape en mer bærekraftig fremtid. Så i den serien så fikk jeg tildelt tema våpeneksport, noe som var fjernt for meg, for å si sånn. Altså, våpeneksport, hva er det, tenkte jeg. Så i serien så fikk jeg noen syke wake-up calls. Jeg var på mitt livs reise, hvor jeg fikk se så mye grusomhet. Det har vært et helt sinnssykt prosjekt, og jeg er sikker på at nå når jeg skal reagere til serien, så er jeg ganske sikker på at det kommer til å felle noen tårer, ja. Fordi, litt av disclaimer nå på forhånd, det er fremdeles så mange av scenene i Mission Impact jeg sliter med å se, for det bringer tilbake så mange vonde minner, for som sagt, jeg opplevde enormt mye grusomt. Så det blir skikkelig, skikkelig tøft å se, samtidig som det er flere scener jeg gleder meg til å se igjen, fordi det er, nei, det har vært et fantastisk prosjekt, jeg tror ingen forstår, og jeg fikk frysninger nå når jeg sa det, fordi det her har virkelig betydd alt for meg, det prosjektet her. Og om dere ikke har sett Mission Impact, så kommer jeg til å linke til hvor dere kan finne serien og sånn i infoboksen. La oss bare sette i gang og reagere til serien Mission Impact, som jeg var med i. Ok, så jeg tenker bare at vi setter i gang med første episode, som heter Paradise Lost. Det er lenge siden jeg har sett episodene selv nå, så I'm excited. Kjør da. Hvis du fikk valget mellom å leve på en frisk jord med fugler, folk og fred. Altså, jeg kan alt unnått. En jord der vi delte med hverandre. Eller å leve på en planet der luften er så tett at den er hard å puste i. Der noen har alt, men andre nesten ikke har noen ting. Hva ville du valgt? Og nå kommer tidenes intro, dere. I have a dream. Klaas, Penelope! Kim! Skatteparadiser! Victoria! You are the last best hope of Earth. Det er så rart å se igjen. Ja, innen 2030 skal verden bli bærekraftig. Hallo? Det er en lang vei. Altså, det har vært en bombe nå. Hei, Mathias, du er Lobe, og jeg er veldig redd for fremtiden min. Kan tre ungdommer gjøre en forskjell? Let's see. Ok, dere, så nå kommer vi til første scenen med meg i serien, og det er faktisk noe av det jeg filmet her i studio her hvor jeg sitter nå, så det er litt rart å se tilbake på. Jeg er fortsatt lik bakgrunn. Så let's go! Og hjertelig velkommen tilbake til enda en ny video her på min kanal. Litt bakgrunn. Om ikke du har vært innom YouTube-kanalen min før og ikke kjenner meg, så heter jeg i hvert fall Victoria Skau. Jeg er en 19 år gammel jente som kommer fra Nesodden.
Litt make-up session. På fritiden så driver jeg med YouTube, Instagram og rett og slett bare sosiale medier. Og ja, det det jeg driver med. Jeg var så nervøs, jeg spilte den scenen. Først og fremst så elsker jeg å stå fremfor et kamera, men mest av alt bare dele budskap, få fram tingene jeg mener, det jeg står for, og ting som kanskje ikke alltid blir snakket så høyt om. Da jeg fikk vite om temaet mitt var åpen eksport, så ble jeg veldig sånn... Altså, jeg må bare si det. Da jeg satt og snakket til kamera her, jeg var så nervøs. Jeg tror ingen kan forstå det engang, og jeg vet ikke om det syntes godt på meg, men jeg var så nervøs, fordi det var min første innspillingsdag, og jeg var sånn... Oh my god! Og jeg var sånn prestasjonsangst, og bare... Åh, det gikk så mange tanker i hodet mitt, men altså, fy fader for en morsom dag, liksom. Jeg husker fremdeles første innspillingsdag som at det skulle vært i går, og jeg savner det så himla mye. Hæ? Hva? Ja, rett og slett. Men da jeg fikk høre litt mer at det skulle handle om norsk våpeneksport, så jeg ble helt sjokkert. Jeg hadde, altså, det høres kanskje dumt ut, men jeg hadde ingen anelse om at Norge deltatt var involvert i våpeneksport. Still wearing his backpack, this boy was in a minibus full of children heading on a weekend school outing in northern Yemen as they went from the city of Sada. Hva tenker du om at Norge eksporterer militært utstyr til flere av landene som involvert i denne konflikten? Og så det noen piller. Åh, jeg husker så sykt godt da jeg satt i studio og spilte den videoen der. Åh, jeg ble nesten sånn emosjonell nå. Fordi da fikk jeg tilsendt en mail fra produksjonen hvor jeg skulle filme meg selv og liksom fange min ekte første reaksjon på den videoen og bildene jeg ble tilsendt. Og det kom som et så stort sjokk å vite at, åh fy fader, det er det her Norge risikerer å bidra til ved salg av våpen. Og altså, jeg tuller ikke engang. Hjertet mitt ble fullstendig knust. Jeg satt og gråt her i studio i 2 timer etter jeg hadde filmet den videoen, og bare måtte komme meg og bare tenke, hva er det jeg har sett nå? Og vite at nå satt jeg så på en YouTube-video, liksom. Og jeg skal veldig snart reise ned til Hellas. Ja. Og se med mine egne øyne, kunne føle og ta på folk. Og da gikk det opp for meg bare sånn, fy fader, det her blir et sjukt prosjekt. I første episode så er det også en sykt koselig scene som jeg kan spille av nå og fortelle litt om underveis. Dette skal jeg gjøre noe med. Som YouTuber lever jeg for følgerne mine, og jeg vet at de kommer til å bli like sjokka som meg når de finner ut at Norge selger våpen. Om en uke skal jeg selv reise for å se og oppleve konsekvensene av krig. Og jeg vet akkurat hvem som kan hjelpe meg med å gi følgerne mine en skikkelig wake-up call. Du skal reise til... Joakim! Og hva er det du skal gjøre der? Besøke flyktningsleir. Herregud! Så skummelt, sorry. Eller bare... Joakim er en rå influencer med et stort hjerte. Vloggene hans blir sett av sinnssykt mange. Hva er hemmeligheten? Så jeg må bare stoppe litt der, fordi jeg husker så sykt godt dette møtet. Og det er så sykt fint, fordi det her er, altså, meg og Joakim sitt første møte er dokumentert på tape, you guys. Det er så herlig. Altså, Joakim er seriøst verdens fineste fyr. Jeg får ikke satt ord på det. Som dere så er det da første gang vi møttes i Mission Impact-serien, og jeg er så evig takknemlig for det. Joakim har lært meg så sykt mye, og måten vi klikker på første gang vi møttes, det er mindblowing, ass, jeg må bare si det. Altså, vi klikket så godt, og kjemien bare klaff, så jeg glemte at kameraene var der, så vi bare blalalala, altså det var helt vilt, og nei, han er virkelig verdens fineste fyr, og jeg er så takknemlig for at ikke bare fikk jeg en helt sinnssyk opplevelse med hele Mission Impact-prosjektet, men jeg fikk også møte så mange fantastiske mennesker, som blant annet Joakim, som jeg, altså, I appreciate you, Joakim, du er så forbanna bra! I wanna cry! Jeg har liksom vært skikkelig som stalker på deg i dag, skjønner du? Og sett forresten YouTube-kanalen din er skikkelig fin. Og dere, jeg må bare
skulle si det, det så vilt. Men når vi satt her, når vi satt og så på YouTube-kanalen min, jeg hadde 3000 abonnenter. Og det her ble filmet i slutten av september. Hva har skjedd? Vi har snart 50.000! En gang jeg så kanalen din, tenkte jeg snarere, ok, kan man ikke bare, jeg håper når du har vært der, gjør et eller annet som vinkler til det du gjør hjemme. Godteri du har kjøpt på reisen der nede, men når du da spiser en godteri, så snakker du om det du har lært. Fordi når du sitter og ser på det, så får du, åh, enda en lett, koselig video. Joakim er så fin! Ja. Joakim kom med noen veldig gode tips. Skal jeg nå ut til følgerne mine, kan jeg ikke bryte helt med stilen min. Jeg må gi av meg selv og gjøre det på min måte. Man sier at kanskje medier er den fjerde statsmakten, men da faen meg sosiale medier og influensere den femte statsmakten. Ja. Det er vi som har litt makten der, altså. Ja, men det så og bruk sant. Det. Ja, ja, ja. Ja. Det blir jeg, bra. Jeg blir så glad. Yes. Neste episode. A lot of people died in 2007. Det vi som er årsaken. Se her. Herregud, oh my god! Så det var da altså første episode, noen av scenene in the first episode. Jeg kan ikke tro at liksom Mission Impact ikke er over. Altså det er jo nå det begynner, det er jo nå vi skal gjøre en impact. Men det er så trist at filming og være liksom med hele produksjonen hver dag, at jeg er over det, gjør meg så trist. Fordi det er uten tvil det beste jeg har opplevd i hele mitt liv, at jeg ble valgt ut å være med på det her. No words, ass. No words. Altså, dere ser, jeg ble emosjonell med en gang. Jeg klarer ikke det her. Ok, så jeg tenkte vi kunne gå over til andre episode, og jeg kommer som sagt ikke til å vise dere alle scener og alle klipp som i hver episode, men jeg kommer til å vise liksom det jeg vil reagere på. Og i andre episode, det da jeg reiser nedover til Hellas og skal oppleve min syke reise, besøke flyktningsleir og møte masse mennesker, og det også her jeg møter Sam, Avsan og Salum. Det faktisk de første flyktningene jeg møtte der nede. Det møtet bare... det kommer jeg aldri til å glemme. Thank you for letting us come here. You're most welcome. Yeah. In our like simple tent, it's not that, but this is our home now. Okay, all of you or? Yeah. Which one of you is living here? Me, I sleep here and Suleiman sleep there and Austin is here like it's... Oh wow. Yes, we manage to. Okay, jeg setter på pause her. Jeg blir... jeg blir så emosjonell. Jeg husker bare så godt den følelsen av å komme inn i Moria Camp, som er flyktningsleiren vi besøkte, og jeg går i et gjørmehøl oppover og skal inn i teltet. Og jeg husker jeg spurte han, som dere hørte jeg sa, jeg spurte liksom, hvem av dere bor i dette teltet? For jeg trodde jo det bare var en av dem. Det var jo en typ så tjukk presenning lagt, og det var plassert krykker for å holde opp presenningen. Altså, det var umenneskelig levevilkår. Og så svarer han at alle bor der. Altså, 3 stykk i et telt som mindre enn et kott, liksom. What is the most difficult thing? The most difficult thing is I feel homesick. Like I miss my sisters, my mother, my father, my family, my life, my cat. For me, I have a master's degree. And I used to work in a petrochemical engineering company. I have my home, my car, my family, everyone going to school, to work. You know, actually we've been like living in a heaven before. But with the war, everything disappeared. Suddenly like we wake up in the middle of the night and hearing the bombs, the airstrikes, everything is exploding and it was very bad. You know, my mother is a school teacher, and she said like... Det er sånn, det er rart å sitte og se tilbake på dette intervjuet her, fordi som sagt, jeg satt der, jeg ante ikke hvem jeg skulle møte, jeg ante ikke historien dem, så jeg ante ikke hva jeg skulle forvente meg av det møtet i det hele tatt, og det var skikkelig reality check, eller hva jeg skal si, og jeg tror liksom ikke at ting, hvor ille det her faktisk er, jeg tror ikke det gikk opp for meg egentlig før nå. Det er bare så grusomt å liksom sitte her i dag da, og det er 1. oktober, 2018 var da jeg møtte disse gutta, og bare vite at
ingenting er bedre i dag. Det har liksom gått, i dag er vi i juni, og bare vite at liksom, de har det ikke noe bedre. Og de vet ikke om familien lever, de vet ikke om de noensinne vil få se noen av dem de er glad i igjen, hjemlandet sitt, gjøre det de elsker, og det som også gikk så sykt opp for meg er at her er mennesker som deg og meg, liksom. Jeg fikk helt sjokk, jeg vet ikke hva jeg hadde forventet meg, men når han begynner å fortelle om utdanning, og om at han har spillet på fotballlandslaget, så jeg bare sånn, det her kunne vært meg, ass. Det kunne vært meg eller deg, og det er helt sykt. There is no teaching, no kids are coming. The airstrikes targeted some schools previously, so 17 million Yemeni are affected by starvation. 17 millioner jemeniter sulter. 17 million. It's like the World War II. If you are not going to die by bullets or airstrikes, then you are gonna die from hunger. I was like a football player also. This is my golden medal. And... So you like football? Yes, I'm football. I was in the national. Wow. Yes, that's me. Totally destroyed. This is Yemen. This is one of the explosives. A lot of kids died. I'll show you my family, my sister. I have a lot to show you. But at the end, it was in the past. There was a life. There was a life. There was a life. Det er så vondt å se igjen, av så mange ulike grunner, men både for jeg vet dem har det så vondt, men jeg synes også det er helt grusomt å tenke på at det kan gå til at jeg aldri får se disse gutta her igjen. Og det verste med det er at jeg ikke fikk sagt ha det. Neste episode er episode 3. Jeg tror nok episode 3 er definitivt min favorittepisode. Overhodet ikke fordi at det er en morsom, kul, gøyal episode, men fordi det er noen av tingene som gjorde sterkest inntrykk på meg i løpet av hele reisen min og hele prosjektet og serien. Ja, den dagen her hvor alt jeg ble spilt inn var så forferdelig vond på så mange ulike måter. Det første dere skal få se nå er da jeg dro på båtspotting for å se liksom etter båtflyktninger og forhåpentligvis kunne hjelpe dem opp. Og kvelden før så fikk vi vite at det ble funnet 5 lik i havet. Så da ble jeg litt sånn, shit. Hva er det jeg skal være med på nå? Noe jeg håpet at vi kom til å finne båtflyktninger og hjelpe dem. Men dere får jo se hva som skjedde. Så klokka var her 3 på natta. Det er sånn når du er så liten. De har på seg falske life jackets, som gjør at man synker fortere. Ja, det er falske life jackets som gjør at de synker fortere. Her kommer vi fra Norge liksom og har ja, den tryggeste oppveksten. Bare trygge rammer og ingenting å klage på. Og dem, ja. Man vet jo ikke om man kommer til å overleve eller ikke. Jeg husker jeg var så nervøs her. Jeg var så nervøs. Jeg ante ikke hva jeg skulle forvente meg eller hva som kom til å skje den kvelden. Og så... Jeg synes nesten jeg hørte noe. Ja, hva er det? Masse politibiler og trafikk. Jeg har beklaget så mye, men hvis det skjer noe der, så er det greit for meg å vite det. Nå er det voldsom trafikk, liksom. Jeg tror jeg bare skal kjøre nå. Jeg tror jeg bare skal kjøre. Vi må kjøre. Jeg har en sånn rar følelse. Alle kjører mot sør. Hvis det er helikopter, så er det ikke godt tegn for oss, eller sånn. Da er det noe som har skjedd. Jeg blir jo litt urolig, må jeg innrømme. Det er faktisk første gang jeg opplever det her. Så ofte man kjører til politiet på vei andre retningen. Men det er mye politi der ute å kjøre, og det er et godt tegn, faktisk. Det er et godt tegn, for hvis det skjer noe, så er politiet der. Jeg må bare sette litt på PC her før vi går videre, men det er så vondt å se tilbake på, fordi det var så mange inntrykk for meg
liksom 19 år gammel jente som opplever alt det. Jeg evig takknemlig for at jeg har fått oppleve det, men i situasjonen der og da, så det bare sånn, shit! Det her virkelig virkeligheten, liksom? Jeg skjønner ikke at det her realitet. Og det var så mange følelser, og det rart, fordi når jeg ser på serien nå, så får jeg tilbake akkurat de samme følelsene som jeg satt med der. Samtidig som jeg egentlig ikke klarer å forstå at det faktisk jeg som har vært med i denne serien. Jeg blir sånn, shit. Hva som skjedde den kvelden fikk jeg ikke vite før dagen etterpå. Og det på det verste stedet jeg noen gang har vært. Skikkelig følelsen av 2. verdenskrig. Auschwitz, jeg har jo vært i leirene selv. Jeg har sett flere hauger med klær og hår og alt. Og se da. Det er akkurat det samme. De har på seg falske life jackets. Det gjør at man synker fortere egentlig, for de absorberer så mye vann, ikke sant? Og det liksom alt jeg klarer å se på meg da. At det har vært barn og... Alt de har vært igjennom, og her sitter jeg, midt oppi alt det her, som, ja, her resultatet av det vi har bidratt til. Når vi skulle reise fra kirkegården, kom beskjeden fra Angelica. 32? Enda mer. Redningsvester hit. Jeg husker fremdeles øyeblikket når jeg kom til den kirkegården med redningsvester. Fordi jeg hadde ikke blitt fortalt hvor vi skulle, eller hva vi skulle, for reaksjonen min skulle være ekte. Og når jeg kommer dit, så ser jeg bare et hav med et eller annet jeg tror er plast. Jeg bare, oi shit, er det plast liksom? Men hva er egentlig det med våpeneksport å gjøre? Men så kommer jeg ned og ser at det er redningsvester. Det var redningsvester så. Og langt øyet kunne se. Bare det å vite da, at bare én vest er et liv. Og man glemmer liksom det da, når man står der fremme for det havet. Og man tenker liksom, som jeg sa, jeg har vært i Polen, jeg har sett, vært i konsentrasjonsleirene, jeg har sett liksom hauger med klær og hår og sko og alt. Det her er jo det samme. Det her er jo vårt dagsaktuelle problem. Og det er det jeg tror at veldig, veldig, veldig mange glemmer. Ja. Så vi har kommet til episode 4, til den scenen jeg aldri klarer å se på, som er det tøffeste, vondeste, vanskeligste jeg opplevde på hele turen, der jeg fikk være vitne til at en bombe gikk av. Da har jeg akkurat kommet fra Lesbos, og nå er jeg i Aten. Nå skal jeg dra og møte en mann som heter Khaled. Han er faktisk en tidligere advokat og businessmann, men som nå lever som flyktning her i Aten. Khaled. Så seriøst, verdens fineste menneske. På telefon hadde Khaled fortalt at han jobbet politisk i Yemen, og måtte flykte og etterlate seg kone og 4 barn. Hello! Hi, I'm Victoria. Nice to meet you. Thank you. Så bra. Hva tenker en 4-barnsfar om barnas fremtid i Yemen? Hvordan blir barna påvirket av krigen? From where I start. You can't believe how life is. Life. Most of the children since 10 and 12 and 14, not just to keep them out of the school. No, they teach them how to kill child. You know, this age, like you are, I like to play football or to go jump or do something. No, you have the AK-7 and to learn how to kill. Ashfart. The loser is the population is the loser, because let's see, 2004 I was a businessman, and 2018 I'm a refugee. So sad to say that.
Nå kommer vi til den verste scenen ever, som jeg ikke vet om jeg klarer å se på selv. Men familien hans ringer, og helt desperat, de ringer og ringer og ringer, og han bare beklager liksom, vi må bare stoppe intervjuet litt, fordi jeg må høre hva som skjer, og det fikk vi på kamera. Mens vi gjorde intervjuet, fikk Khaled en telefon fra familien i Yemen. Hæ? Kalla hamin bomben. There's been a bombing? Altså, det har vært en bombe nå. Hello? Leal? This is our life. Suffering, suffering, suffering. Jeg visste, og den videoen kom til å ende opp i tårer. Men det gjør så vondt å se tilbake på spesielt den scenen jeg viser dere nå. Jeg kan si så mye som at da det skjedde, og noe som ikke har tatt med i serien, er at jeg løper ut. Jeg får mentalt breakdown, og alt jeg gjør er å gråte og gråte og gråte. Jeg føler jeg må kaste opp, jeg føler jeg må besvime. Altså, det var en så uvirkelig situasjon, og jeg fikk en så kraftig reaksjon på det. Og det er liksom alle de følelsene kommer tilbake nå, og det er første gang jeg virkelig har klart å jeg så ikke så mye på scenen nå, men litt i hvert fall. Og om dere vil vite hvordan det gikk med familien til Khaled etter bombingen, så må dere sjekke ut episoden igjen. Gå nedenfor infoboksen og sjekk ut alle episodene og se serien, så får dere vite hva som faktisk skjedde og hvordan det gikk med dem. Så dette er som sagt en scene fra episode 6, hvor jeg besøker våpenindustrien. En helt crazy opplevelse. Jeg skal innrømme at jeg var litt nervøs på møtet med navnet. Jeg var pissredd. Vil jeg få noen svar, eller ville det bare bli ingen kommentar? Nå skal jeg ned på skytebanen. Jeg skal visst nok prøveskyte. Tvilig sterkt på at jeg kommer til å gjøre det. For det skremmer meg noe helt insane. Men ja, det blir jo... Hva var det der? Hva var det? Bare se hvor redd jeg er i denne scenen. Ok, skal jeg gjøre det? Jeg gjør det. Endre er visekommunikasjonsdirektør for Nammo, og har jobbet med forsvarsindustrien en årrekke. Kan jeg legge den ned? Du kan legge den ned, vet du. Ja. Det er kul, da. Kan jeg komme ned her? Jeg var så pissredd. Dette er faktisk noe minste lager her på Røyfoss. Ja. 12,7 millimeter. Kan skyte helt ut til 2 kilometer. Alt jeg bare klarer å se for meg i hodet, er hva det våpenet faktisk kan gjøre. Det er veldig kraftig. Og det gjør meg bare. Det er kraftig. Jeg blir helt... Da kan vi se på litt. Hva skal jeg se på? På inntrykk. Bare vise litt hvor mye kraft det her er. Når jeg på en måte bare lå nede på bakken, holdt våpenet, og så blinken der borte, så tenkte jeg bare at det kunne vært noe helt annet som så der enn blinken. Jeg må skjøtte. Se opp til helvete! Altså, jeg tror ikke dere forstår hvor sjukt mye krutt det var i det våpenet der. Altså, vi så liksom den... Hva heter det? Sånn luftboble, ikke luft, lufttrykk. Og det smalt så høyt, og jeg bare... Alt jeg klarte å se for meg, er det, hva det våpenet kunne gjøre. Tenk om det var jeg som sto der, og ikke den blinken. Tenk på det. Jeg må også bare si en annen ting, at jeg føler jeg ser så sykt annerledes ut i serien. Altså, det er jo ikke lenge siden egentlig det her ble spilt inn. Det ble jo spilt inn i fjor. Men jeg føler jeg endret meg så sykt. Er det flere som er enige? Altså, jeg vet ikke. Jeg føler jeg ser helt annerledes ut. Det kan bare være meg, men
I don't know. Men jeg tenker at vi runder av der. Da fikk dere se noen av scenene jeg synes er sykest. Trust me, det er helt insane mange andre syke scener. Men jeg vil jo ikke røpe alt og vise alt i videoen her. For jeg vil dere skal gå inn og se serien selv. For det er viktig å få med hele sammenhengen. Men jeg håper dere synes det var gøy å se litt. Se meg reagere, grine, le, everything. Det har vært en helt syk reise som sagt. Og jeg er skikkelig takknemlig for å ha fått lov til å være med på dette prosjektet. Selv om det har vært insane tøft også. På last but not least så er det så mange av dere som har spurt om når merch mitt kommer, fordi jeg lovet jo at til dere som delte Mission Impact på story, eller at dere så på serien og sånne ting, dere var med i trekningen av en Skyscod-genser! Og jeg har selvfølgelig ikke glemt konkurransen. Jeg trekker vinneren i kveld, og den vil bli kontaktet. Så jeg håper dere gleder dere til det. Og så, jeg er så sykt spent. Og om det er stor interesse for merch, så kommer jeg selvfølgelig til å lage opp et stort opplag. Så også skriv om det er interesse for det ned for infoboksen, så hadde jeg blitt kjempeglad. Så igjen, gjerne gi videoen en tommel opp, legg inn en kommentar og abonner på kanalen min. Da blir jeg kjempeglad. Så gleder jeg meg veldig masse til vi snakkes veldig, veldig snart igjen i min neste video.